Hallo Runar, og i dag så skal vi snakke om faktorisering og primtalsfaktorisering, og det er jo i kombinasjon med kvadratsetningene. Og dette er den fjerde filmen i rekke av filmer der vi snakker om rekning med variabler. Så da hopper vi bare rett i det og ser på primtalsfaktorisering først. Primtalsfaktorisering, det vil si å trekke ut faktorer ifra et tal eller et uttrykk. Og det skal vi se på. Hvis vi ser på for eksempel tallet 12. 12 er bygd opp av tal, av mindre tal. Vi ser når vi tegner det. Hvis vi hadde tegnet 12, så kunne vi sett den i rekke på 4. Da får jeg 4, 8 og 12. Og da kjenner jeg en tal med en gang. Her ser jeg for eksempel at det er 3. At det er 3 i bredden. 12 er delt opp av 3. I tillegg så er det delt opp av 2. Jeg kan dele den i 2. Og i tillegg så er den delt opp i 4. For jeg kan dele den i 4. Så når jeg primtalsfaktoriserer, så tegner jeg opp en strek på høyre side av tallet. Og så spør jeg meg selv, hva kan jeg dele tallet 12 på? Jeg kan dele tallet 12 på 2. Og da får jeg 6. 6, det kan jeg også dele på 2. Og da får jeg 3. Og tallet 3, ja, det kan jeg dele på 3. Og da får jeg 1. Og på høyre side av streken, så står primtalsfaktorene mine. Hvis jeg har delt noe annet enn primtall, for eksempel 6, så har jeg ikke primtalsfaktorisert. Så jeg kan passe på at jeg kun deler på primtall. Så da kan jeg skrive at 12 det er lik 2 gange 2 gange 3. Og det er primtalsfaktoriseringen av 12. Dette kan jeg gjøre med alle tall. Hvis jeg har et primtall, så jeg prøver å primtalsfaktorisere, ja, så er det en veldig enkel jobb. Det er bare å dele på tallet selv, og så er det ikke noe mer. Men et primtall er jo ikke vitsig å primtalsfaktorisere når det er et primtall i seg selv. Så det er sammensette tall som er interessant å primtalsfaktorisere. Vi kan ta et eksempel til. Jeg kan ta tallet 14. 14, det kan vi jo dele på 2. Alle partall kan vi dele på 2, så det er lurt å alltid dele på 2 så lenge vi kan det. 14 delt på 2, det er 7. Og 7, det er et primtall, så deler jeg på seg selv. 1. Så 14, det er lik 2 ganger 7. Så det er greit å kjenne til. Hvordan kan vi bruke dette her, Anne? Ja, for eksempel i brøk. La oss se på brøken 12-18-dele. Nå, 12-18-dele er gjerne ikke så lett å ta i hovedet og korte så mye som mulig uten å gjøre noen snarveier først. Så jeg kan primtalfaktorisere 12, det har jeg allerede gjort, og 18. Så jeg skal bare primtalfaktorisere 18 her først. Deler på 2, får 9. 9 delt på 3, det er 3. Og 3 delt på 3, det er 1. Så 12, det er 2 ganger 2 ganger 3. Delt på 2 ganger 3 ganger 3. Nå er primtalsfaktorene til tallene i teller og nevner, og da er det lettere å se hva som skal vekk. For 3 delt på 3 det er 1, og 2 delt på 2 det er 1, så de faktorene kan jeg stryke rett og slett. 2 mot 2 gjør 1, 3 mot 3 gjør 1, og jeg ser at 12 delt på 18, det er det samme som 12 delt på 3. Og da har jeg brukt primtalsfaktorisering til å forenkle korting av brøk. Jeg kan også gjøre det samme med brøkens innehelle bokstaver. Vi ser på denne, jeg kan få et rent ark. Så 4x i andre, delt på 6xy.
Nå vet vi jo ikke egentlig om x er et primtall eller ikke, men det er ikke så farlig, for vi vet at x er en faktor. Så hvis jeg skal primtallsfaktorisere 4, så er det greit. Det er 2 ganger 2. Og nå primtallsfaktoriserer jeg ikke x, men jeg skriver ut faktoren jeg kjenner. For x i andre, det er jo lik x gange x. Og 6, det er 2 ganger 3. Gange x gange y. Og igjen, når jeg er primtallsfaktorisert, forenkler det ut til de minste faktorene jeg kjenner, så kan jeg stryke alt så likt, og så står jeg igjen med det jeg står igjen med. Så 2 delt på 2 er 1, og x delt på x er også 1. Så sant, x ikke er 0, men det tar jeg ikke høyde for akkurat nå. Så da står vi igjen med 2x og 3y. Så 2x delt på 3y. Men jeg strekker dere et hakk videre også. La meg først be meg ut på en liten digresjon som er på poenget. Så ikke så langt der ute altså. Men hvis jeg har 2 ganger parentesen 2x pluss 1, da vet vi jo at vi kan rekne ut den parentesen og få 4x pluss 2 når jeg ganger inn 2-en i parentesen. Men det betyr jo at jeg kan gå motsatt vei. La oss se hva som skjer hvis jeg primtalsfaktoriserer disse ledda. 4x er 2 ganger 2x, og 2 er lik 2 ganger 1. Da ser jeg at jeg har en felles faktor i begge ledda. Den faktoren kan jeg sette på utsiden, sånn at jeg får 2 ganger 2x pluss 1. Se på den et par ganger hvis du ikke forstod den, for å forstå den. Den er viktig å kjenne. Lurt å ha den. Så du ser, jeg gikk fra det samme til det samme, men det er overgangen fra 4x pluss 2 til 2 ganger 2x pluss 1 jeg ute etter. Og når vi har den, da kan vi rekne ut denne oppgaven. 6x minus 9 delt på 6. Nå er det gjerne fristende for dere å stryke den 6'en med den 6, men det vil ikke være greit. Det er ikke lov. For når jeg har to ledd i teljer, så kan jeg ikke dele det på nevner der jeg bare tar utgangspunkt i ett av ledd. Så jeg må ha en felles faktor i teljer for å stryke med nevner. Og hva er den felles faktoren? Ja, la oss primtalsfaktorisere og se hva som skjer. 6 er jo lik 2 ganger 3. Og så må jeg ikke glemme x'en. Minus 3 ganger 3. Så kan jeg gjøre det samme med 6 nær nede, det er 2 ganger 3. Og så leter vi etter fellesfaktor. Fellesfaktor. Ja, vi ser at i teljer så har vi 3 i begge ledda. Den kan jeg sette utføre parentesen. Så jeg lager parenteser. Så nå får jeg 3 parentes. 3 parentes ganger med første ledda, det har jeg igjen her, 2 og x, 2x. Minus, så jeg tok vekk en trier herifra, så da har jeg igjen en trier. En trier. Og det skal deles på 2 ganger 3. Og nå ser vi at det er en faktor som står utenfor parentesen. Den faktoren kan jeg stryke med 3 nede. Så 3 delt på 3, det er 1. Og det var greit. Så da har jeg igjen 2x minus 3 delt på 2. Og lengre kommer jeg ikke på det uttrykket. Det er faktisk så kort som jeg får det uttrykket, og da er jeg ferdig. Så for at du skal få en oppgave selv også, så skal du få denne. Og da er det 4x pluss 8 delt på 2. Ok, så gjør den oppgaven der, så ser vi på skolen i morgen.